Velkommen til en ny vlogmas. Ja, jeg greide jo ikke å stå opp i dag. Jeg sto egentlig opp klokka 9, og så tenkte jeg at jeg skulle lukke øynene, ikke sant? Dere vet alle hvordan det funker, da står jeg opp klokka 1. Nå har jeg egentlig bare redigert ferdig vlogmasen og laster den opp nå. Nå er klokka 2. Da har jeg bare tenkt til å klemme meg. Spise frokost, fordi jeg skjønner ikke hva det er. Jeg har morgengretten hver dag. Vi prøvde å se julefilm i går. Det funker liksom ikke helt. Jeg får ikke julefølelse, ass. Perfekt når det der været ser sånn her ut. At det skal regne og være varmegrader. Altså, liksom, skal jeg sitte her hjemme med kakao og fryse meg her? Nei. Fuck you, global warming. I dag så må jeg egentlig vaske leiligheten, ass. Hva er det som når jeg gretten? Kan jeg ikke bare slappe litt? Jeg vil ikke rydde. Til alle som har eget sted å bo uten foreldre, så vet dere at den dagen hvor dere skal rydde blir som regel litt utsatt. Og så når man først skal gjøre det, så er det litt sånn, jeg vil ligge litt til på sofaen og se på YouTube. Men jeg vet at hvis jeg bare gjør det nå, så kommer jeg til å trives så mye bedre i leiligheten denne uka her. Det er alltid sånn, når jeg vasker og rydder, så blir jeg sånn kjempehypa på å være her. Men jeg prøvde nå nettopp å ha sånn premiere på videoen, på den vlogmessen som er fra 2. desember, og jeg vet ikke helt hva jeg synes om det. Jeg liker konseptet, fordi da kan man sitte og prate med følgerne sine, men liksom videoen spilles av, for aller første gang. Men samtidig så var det litt sånn, ingen skjønte en dritt, og jeg skjønte ikke en dritt selv, så det ble litt sånn, jeg tror ikke jeg gjør det her med det første igjen. Det er sånn, i dag så har jeg ikke så mye planer. På onsdag så skjer det noe spennende, for da skal jeg til Nittedal og ha fotoshoot med det nye bladet, som jeg gleder meg sinnssykt til. Så det blir spennende. Jeg håper at, jeg tror nok jeg får lov til å ta med dere på det. Håper jeg. Nei, nå må jeg få begynt å støvsuge her, og tatt ut oppvaskmaskin og sånn. Da har jeg fått rydda. Jeg glemmer hver gang jeg rydder og filmer det. Er det noe man skal gjøre? Dere har sett leiligheten min så mange ganger, men her er i hvert fall et lite overview, sånn kjapt av hvordan det ser ut. Nå er jula! Så det ser bare sånn ut. Det er ikke noe spesielt. Og da fortsatt noen ting som jeg ikke gidder å rydde opp, fordi det er meg. Soverommet ser litt mer jul ut nå, kanskje. Med litt sånn på sengetøyet mitt, fra som er i flanell, som er kjempedeilig. That's that. Jeg orker liksom ikke å farte rundt i dag, fordi jeg er litt sånn dårlig i form i dag. Jeg skal sette frem noen nisser og sånt. Ta det rolig, vet du hva? Dette føler jeg bare blir en kjempekjedelig vlogg, fordi jeg er kjempekjedelig i dag. Dette her er Sorang. Han kjøpte jeg i Pyeongchang, og jeg elsker han. Det er den eneste bamsen jeg har. Veldig spesiell bamse da. Nå har du julestasj oppi her som jeg tenkte å ta med meg ut, så vi kan se hva det her er for noe. Det er mye rart. Vi ser noe. Nå har jeg pyntet alt ferdig av det jeg hadde av julpynt. Noen små nisser her og der og sånn. Åh, det ser jo kut da. Det er litt sånn her vi snakker om. Sånne nisser, og en sånn nissemamma der. Også en nisse der, og to nisser der. Og det der er det mest shabby jeg har sett. Altså, se på denne svarte teipen her. Men nå skal jeg spille Fortnite, klokka er 4. Og denne dagen også. Ok, nå har klokka blitt rundt 12, og jeg tenkte jo å legge meg i senga og se på serie eller noe, fordi jeg har seriøst spilt Fortnite siden klokka 4, kanskje? Ja, da har jeg bare med en liten halvtimers pause. Tiden går så sykt fort, men det er fordi at når jeg filmer det her, så er det bare 3 dager til den nye Battle Pass kommer, eller den nye sesongen. Og da prøver jeg å fullføre Battle Passet, og jeg er på Tier 84, så det er en vei å gå. Så det er derfor, og da har bare regnet vært kjempestygt vær i dag. Så, du vet den gamer-jenta jeg er, driver å spille, vet du det? Og til alle som spør om jeg kan legge ut Fortnite-video, I don't think so right now. Kan hende jeg kan lage en kødde-video, eller eventuelt spille med noen som kan det, som Randulle eller noe. Fordi han kan jo spille, og det kan ikke jeg, og da føler jeg det blir liksom verdt å se på, for da dør vi ikke med en gang. Men hvis jeg spiller bare meg alene, så kommer jeg sikkert til å dø med en gang, og dø. Jeg tenkte at siden denne vloggen her er så sykt kort som ned, så tenkte jeg at da kan jeg fyre opp med noen spørsmål fra dere. Kan jeg stille noen spørsmål til dere om forskjellige ting? Nei, jeg tror jeg er trøtt. Ellers så har jeg Fortnite-hjerne. Jeg kan stille... Nei, jeg kan svare på noen frågor. Hvordan går det med deg? Jeg tenker å ta med det spørsmålet litt oftere når jeg svarer på spørsmål, fordi siden jeg hadde allerede innrømt at det hadde vært et litt dritt år, føler jeg at gi en liten oppdatering og... Per dr. Otto, akkurat nå i hvert fall så går det veldig bra. Det skjer endringer i livet mitt hele tiden, som forandrer jo alt, holdt jeg på å si. Men akkurat nå går det veldig bra. Jeg har på en måte funnet en måte å snakke med folk, så det går bare med. Ok, favorittting med jula. Det må vel egentlig bare være familie, og liksom hele den greia at man samles, og bare det er en koselig høytid, koselig måned. Folk viser at de er glad i hverandre. Kanskje ikke alle gjør det, men jeg føler at jula er en veldig sånn, hei.
Love you. Hvordan går kjærlighetslivet ditt? Det er ikke så veldig mye mer oppdatering på det siden sist jeg har svart på det. Så det blir det samme. Har du noen komplekser ved utseendet ditt? Jeg tror jeg har nevnt det før, men før jeg var yngre på barneskolen og ungdomsskolen, så ble jeg, eller jeg ble ikke mobba, men jeg ble ertet på nesa mi. Det ble på en måte en ting som satt seg litt fast, selv om jeg vet at de folkene som ikke mente det, de er jo mine beste venner i dag, så det er liksom, men gutter og jenter var litt en sånn mot hverandre når vi var yngre, ikke sant? Det er jo en kompleks jeg har hatt, fordi forfra så synes jeg den er veldig fin, men den er veldig lang, og jeg kunne gjerne hatt litt kortere nese, men det er ikke noe jeg gidder å bry meg om. Og selvfølgelig er det komplekser som jeg hele tiden driver og irriterer meg over, men jeg tenker at det er bare veldig unødvendig å bruke tid på å hate seg selv. Jeg vil se ut som noen andre når man heller kan ha det bra med den man er, for man kommer ut til å endre seg, med mindre man eventuelt gjør noe med problemene som går an å gjøre noe med, trening eller, jeg vet ikke, plastisk kirurgi, men det kommer aldri til å gjøre. I hvert fall ikke har lyst til det. Har du noen i kikkerten? Jeg visste at det gikk an å ha en person inne i kikkerten. Hvordan får en person plass inne i kikkerten? Var du stresset på skolen, sånn hvis du ikke, hvis du var redd for å ikke være smart? Da har jeg aldri vært en av de smarte på skolen. Kanskje før, når jeg hadde motivasjon, men jeg begynte å gi veldig faen. Og jeg vil ikke gi dere noen innspill her nå på hva dere skal gjøre på skolen, men skole for meg funket heller ikke. Jeg følte meg bare tilpass på skolen på grunn av det sosiale, og det var egentlig den eneste grunnen til at jeg fullførte alle årene. Jeg fullførte jo ikke, men jeg gikk alle årene. Og skole har aldri vært noe for meg. Jeg har aldri vært noe fan av det. Jeg hatet det helt siden ungdomsskolen, sikkert. Jeg likte det kanskje litt på barneskolen, for da var det lett. Og så bare ble det til at jeg slutta å bry meg om det, og heller bare tenkte på ståkarakter. Det er ikke noe galt med det, men hvis jeg hadde giddet, så hadde jeg sikkert fått mye bedre karakterer. Jeg vet at jeg hadde fått 4 og 5, men det bare ble ikke sånn, fordi jeg ikke gadd. Så det var det. Har du hatt en affære med en annen populær YouTuber? Var en affære. Jeg er ikke så voksen. Har du skilte foreldre? Det er faktisk en del som spør om jeg har skilte foreldre, eller om mamma og pappa har gått fra hverandre og sånt, på grunn av at jeg sier at ja, nå skal jeg til jeg til mamma, men det er bare fordi pappa ikke er hjemme den dagen, så sier jeg bare at jeg skal til mamma, fordi mamma er den eneste som er hjemme, men nei. Mamma og pappa er fortsatt gift og bor sammen, og det er jeg utrolig takknemlig for jeg kunne ikke sett for meg at de skulle skille seg. Mamma og pappa var separerte et år, når vi var veldig unge. Jeg synes det var veldig kult da, ikke sant? Skilte foreldre. Det var ikke noe kult i det hele tatt. Jeg er veldig glad de flyttet sammen. Helt ærlig, føler du at du har misbrukt friåret ditt? Absolutt ikke. Mitt friår er mitt friår, så det jeg bestemmer at mitt friår skal være til, det er mitt friår. Men hvis jeg skal svare på det sånn sikkert som du ville ha det, så føler jeg ikke jeg har misbrukt friåret mitt i det hele tatt. Først måtte jeg komme inn i rutiner, og endelig nå føler jeg at jeg har kommet meg inn i en slags rutine igjen. Det er veldig vanskelig, ettersom at det har vært vanskelig å komme inn i det igjen, på grunn av jeg tok jo den pausen i sommerferien. Da måtte jeg bare jobbe meg opp igjen, og også lære meg det å bo alene, lære meg alle de nye forandringene i livet mitt da, som er voksen. Så nei, jeg føler ikke jeg misbrukte det i det hele tatt. Det er jo kanskje flere dager jeg sitter hjemme og kjeder meg, men hvor lenge har du vært single? 2 år? Snart 3 år? Er du lett på tråden? Hvordan er man lett på en tråd? Nei, men jeg veier jo mye mer enn en tråd. Den tråden knekker jo med en gang. Jeg er jo ikke lett på en tråd. Herregud. Hva mener du om julelåta til Mats Hansen, Splay og Frank Løkke? Jeg synes at låta til Splay og Mats er egentlig generelt veldig bra. Begge er morsomme og fine å høre på. Men musikkvideoen til Mats Hansen sugde ballet, og Frank Løkke sin sang, den sugde ballet, og musikkvideoen var bare krenkende for meg å se på. Jeg pleier ikke å ta meg nær av det, men jeg har sett det bare sånn. Dette er kjempeenkelt. Så nei, jeg var ikke noe fan av Frank Løkke sin, i hvert fall. Hva liker du best av pinnekjøtt og ribbe? Vet du hva? Jeg elsker begge to. Jeg synes egentlig at pinnekjøtt er mye bedre. I tradisjon 2 så spiser vi ribbe på julaften. Egentlig er jeg mer glad i pinnekjøtt, men ribbe er liksom jul for meg da. Har du noen gang ønsket å bare flytte hjem igjen, at det blir for mye? Nei, nei. Egentlig ikke. Hvis jeg føler for det og trenger mamma og pappa og hans Ivar, så drar jeg hjem og er der. Og jeg kan jo når som helst sove hos dem hvis det skulle liksom være tilfelle. Men jeg har ikke sovet hos dem en dag etter at jeg flyttet. Og jeg flyttet for snart 1 år siden nå. Men nei, jeg trives veldig i min egen leilighet å ha ting for meg selv, og jeg bare synes det er veldig deilig å ha den kontrollen da over sitt eget liv. Selv om det er ikke så mye kontroll, men jeg har styringen. Hvordan julekalender har du? Jeg har ikke julekalender i år. Jeg har en flakslådkalender som enda ligger i bilen. Så jeg har egentlig teknisk sett ikke noe julekalender som jeg har pleid å ha de andre årene. Jeg blir litt kjedelig. Kan du ha et meetup i Tønsberg? Vet du hva? Jeg har snakket mye med det her med mamma og pappa, og de har rådet meg, om jeg kan si det sånn, til å ha et meetup enten på Revetal eller i Tønsberg. Og jeg vet ikke når det blir, men jeg har veldig lyst til å få det til. Tenker kanskje sånn etter jula en gang. Enten
Jarlsberg på Farmasredet et sted, eller på Rental, eller så kan man sikkert få til begge deler etter hvert. Jeg har veldig lyst til å få det til nærområdet. Jeg er litt sånn, litt redd for det, på grunn av jeg kjenner jo veldig mange i Tønsberg, og jeg kjenner i hvert fall mange i Re, og da synes jeg det er veldig flaut hvis venner og folk jeg kjenner kommer på å se på og drive og ta bilder og sånn. Jeg synes det er kjempeflaut. I hvert fall de som gjør det bare på trass. Det er vel egentlig derfor jeg har unngått det, å ha det. Her hvor jeg kommer fra, fordi at jeg synes det blir så kleint å ha det i egen by hvor alle kjenner alle, hvis du skjønner. Eller eget hjemsted, det blir veldig sånn, vil egentlig ikke dra den delen av meg dit. Jeg vil egentlig bare være meg der. Hvor mange kills har du på Fortnite? Vet du hva, jeg tror jeg kanskje har 140 kills det samme. Kjempebra. Jeg begynte jo nå i sesong 6, slutten av sesong 6, så jeg skal ikke si at jeg er god eller noe, for det er i hvert fall ikke. Det tror jeg var det jeg tar for de spørsmålene her i denne vloggmessen. Jeg håper det utvidet den, og at det gjorde opp for at det var en ræva filming i dag. Må bare si det, at det var helt jævlig. Sånn kommer det jo til å bli i vloggmess, at noen dager blir kjedeligere enn andre, og sånt må man bare regne med. Så om man ikke vil se det, så er det jo bare gå til neste dag og se om det blir noe mer. Så jeg tenker jo å dra med dere på alt jeg skal frem til det fante, ja. Tusen takk for at du så på denne vloggmusen. Nå må jeg bare få redigert den og gjort den klar til morgen. Og så ses vi igjen i morgen. Bye bye, love you guys. Kjempegult.